Hei, og takk for at du fant meg hit. Velkommen tilbake. Som du sikkert ser, har jeg ikke fått med noen ny intro ennå. Jeg vet ikke hvordan den skal se ut ennå, ja. Så jeg har ikke satt meg for det. Og så kan det hende at jeg ikke vil ha intro, men det skal jeg si ifra om hvis jeg ikke bestemmer meg for ikke å ha en ny intro. Men akkurat nå så har jeg lyst på en ny intro. Og det er fordi at musikken, hvis ikke vet det da, at på den gamle introen min er for høy. Sånn at når jeg redigerer, så må jeg skru ned lyden. Det er litt plagsomt, for at når jeg redigerer, så spilles redigeringsprogrammet mitt av automatisk det jeg skal redigere inn i videoen. Det jeg skal ha med inn i videoen, av seg sjøl, av og til. Så da blir jeg litt sånn redd for å høre musikken. Ikke for at den er dårlig, men for at den er for høy lyd. Jeg syns det er litt plagsomt å måtte skru ned lyden hele tida og redigere på den. Og være redd for at den kommer til å bli spilt av av seg sjøl. Sånn at jeg skal lage meg en ny intro, da. Håper at jeg skal få meg en ny en, som jeg husker å skru ned lyden på musikken lage den, ja. Så ja. Over til dagens tema for videoen. Jeg vet at jeg sa at jeg skulle kanskje ha dette i jula. Nå bare kanskje, som sagt. Det er fordi at jeg trodde jeg hadde god tid til å lage videoen her. Men det hadde jeg ikke i jula som var. Så fordi at jeg ville ha mest mulig fri fra YouTube, og så pause, da. Sånn koble av litt. Lade batteriene til nyåret, få litt mer energi. Derfor laga ikke jeg videoen her i jula, men lager den nå, da. For jeg hadde hatt lyst til å lage den uansett. Ja da, klager for det. Men hvis du liker videoen her, så bare gjerne gjør det. Og så er det dagens tema ting jeg liker. Ja, det er ikke sånn topp 10-liste eller topp 5, ikke sånn toppliste over ting jeg liker. Hvis du vil ha en ting jeg ikke liker video, så skal jeg få til det ting jeg ikke liker video. Så skal jeg prøve å få til det. Det heter ikke om den kommer til å bli toppliste, den videoen, men det kommer ikke til å bli, tror jeg. Jeg vet ikke helt. Sannsynligvis ikke toppliste. Ja, hvis du vil ha det, så kommenter at du vil ha ting jeg ikke liker video. Og så tar du og liker videoen. Så da ser jeg hvor mange som er interessert i å ha ting jeg ikke liker video. Det kan ting jeg liker, da, kan være alt mulig rart. Hvordan jeg liker å jobbe, hvordan jeg liker å redigere, hvordan jeg liker å være med folk, hvordan jeg vil at ting skal være. Det kan være hva som helst. Så da kjører vi på. Klager for det. Ja, vi kjører på. Og det er første jeg vil snakke om, det er at når jeg redigere, så vil jeg at jeg skal Jeg trenger ikke å ha det stilt, men i hvert fall så rolig som at jeg kan så at jeg får konsentrert meg, da, med å redigere videoer. Så ja, så Klager for det. Som dere sikkert vet, så bruker jeg Shortcut som redigeringsprogram, og det er et enkelt program for folk som kanskje ikke har så mye erfaring med videoredigering fra før. Sånn som meg, før jeg begynte med YouTube. Da, så har jeg gått og utslag etter en ny en. Det er fordi at jeg har lyst på flere ting å gjøre i et redigeringsprogram. Og ja, så da vet dere litt på andre sinns rundt det. Så hvordan jeg liker å redigere, kan jeg like å ha det rundt meg når jeg redigerer? Det selvfølgelig at det skal være så rolig som mulig, sånn at jeg får konsentrert meg. Og så skal det være så ryddig, sånn at det ikke er noe som er veien for når jeg redigerer. Sånn at for eksempel at det ikke er så mye rot. Det kan være litt rot, men ikke akkurat der jeg redigerer. Da, ikke akkurat foran PC-en, da. Eller bakom PC-en, for da kan det bli litt plagsomt og forstyrrende. Og så er det det at En annen ting jeg har lyst til å snakke om, det er at jeg liker at folk, f.eks. andre folk, sier nøyaktig hvordan de vil ha det. Det kan være f.eks. hvis de trenger hjelp til noe, så vil jeg at de skal enkelt
forklare meg hva de trenger hjelp til, sånn på en rolig og enkel måte, sånn at jeg forstår det. Og så er det det at de som trenger hjelp, da får hjelpa si. At de ikke blir misforstått, at de ikke bruker lang tid på å prøve å forstå hva de mener, og hva de har lyst til å ha hjelp til. Og så er det at jeg liker spesielt når jeg gjør ting som jeg kan få mestringsfølelse. Altså når du ikke vet hva mestringsfølelse er, så er det at når du gjør noe som kanskje ikke du trodde kan, eller bare ikke se for deg at du kommer til å gjøre, eller noe som er vanskelig, eller når du får den følelsen av at yes, endelig klarte jeg det. Den følelsen der, det er en mestringsfølelse, for at du mestrer, eller har mestra det du har gjort, eller mestrer det du gjør. Så at du ser progresjoner, altså at du ser at du har forbedra deg, eller at du har fått til det du ennå trodde du ikke kom til å få til, eller syntes var vanskelig. Så ja, en liker å samle på mestringsfølelser. Det gjør jeg, for at det gjør at jeg utvikler meg som et menneske, med at jeg lærer meg nye ting, og at humøret mitt kan blidere, da, hvis jeg har en dårlig dag, da, for eksempel. At jeg har en dårlig dag, at humøret mitt ikke er helt på topp, så kan jeg få en litt bedre dag da, med at jeg har fått en mestringsfølelse den dagen der. Det kan være flere mestringsfølelser i løpet av en dag òg som gjør at jeg blir bedre humør. Og så er det at jeg liker at folk har ikke tenkt så nøye gjennom her, folkens, men det kommer seg til å gjøre på den ting jeg ikke liker i videoen, da. Sånn at litt gjennom det, så at det blir litt enklere å finne ting jeg skal nevne, da, hvis jeg skal ha sånn video. Men ting jeg liker, ja. Ja, det er det at jeg liker at Jeg glemte hva det var. Jo, det er ting jeg liker, det er at folk viser meg eksempel nye ting. Hvis jeg skal gjøre noe nytt for første gang, eller noe på en ny måte, så vil jeg at folk skal forklare meg det, hva jeg skal gjøre. Bare som den første gangen, eller helt til jeg har fått det til. Sånn at jeg er sikker på at jeg gjør ting riktig. For at noen ganger så kan det hende at jeg bare prøver meg fram, og så gjør jeg det helt feil. Og da kan det være greit at folk har for eksempel forklart meg litt hva jeg skal gjøre, da. Sånn sagt at du må gjøre sånn, sånn og sånn. Sånn at da vet jeg det neste gang, eller da vet jeg i hvert fall hvordan jeg skal gjøre det, da. Og så er det det at en ting jeg vil si som jeg liker, det er at jeg liker at ting jeg liker med YouTube, da. Det at dere som ser på, liker og abonnerer. Det synes jeg er stor pris på, og ser på videoene mine. Det betyr ganske mye. Hvis det ikke har vært noen som har brydd seg og sett på videoene mine, så har jeg ikke fortsatt med YouTube. Jeg gjør det for at jeg synes det er artig, og at jeg får så mye hyggelige tilbakemeldinger på videoene mine. At dere setter pris på dem. At dere kommenterer hyggelige ting. Det synes jeg er artig. Og så en ting til jeg har lyst til å informere om før jeg avslutter dagens video. Det er det at jobben min har åpnet sånn smått, da. Fra neste uke av. Så da kan det hende at det blir litt mindre streams og videoer framover. Da, på grunn av at jeg er på jobb. Men jeg skal få til litt streams og videoer framover, men det kan jo ikke bli litt mindre enn det har vært til nå. Og så er det at dagene byttes på, da, sånn at
Neste uke så jobber jeg mandag, onsdag og fredag, og neste uke så bytter jeg, så jobber jeg tirsdag og torsdag uka etter, da, og så fortsetter det sånn helt til smitten roer seg og alle sammen kan være på jobb, sånn at ikke vi må dele oss i to grupper. Da vet dere det. Sånn at da vet dere hvorfor at jeg er kanskje litt aktiv, lite aktiv på YouTube innimellom. For at jeg er på jobb, eller er sliten etter jobb. Så vet dere det. Så ja. Så ja, da sier jeg bare tusen takk for å sitte på denne videoen. Så snakkes vi i neste video på kanalen min. Hvis du har noe som jeg har sagt, så har jeg lyst til å ha en Q&A på kanalen min snart. Det er lenge siden jeg har hatt det. Jeg har ikke hatt den ennå, for at jeg venter på spørsmål. Så kom inn i kommentarfeltet på videoen her, så kan jeg få laga den fort som mulig når det kommer nye spørsmål til den. Send spørsmål til den, ja. Så snakkes vi snart igjen, forhåpentligvis. Da. Og så liker du og trykk på bjella og abonnere. Og trykk på alle varslene der, så får du alle varslene mine når jeg er live og legger en video. Så snakkes vi forhåpentligvis snart igjen. Så ja, så ser jeg bare. Ha det bra.